Velkommen til dette ferskvareseminaret som handler om kjønn, klima og maskulinitet. Kelly heter jeg, og jeg jobber som rådgiver her i Reform Resource Center for Menn. Reform er et likestillings- og kunnskapssenter om gutter, menn og likestilling. Og rundt hver kvartal har vi et ferskvareseminar hvor vi hører om ny forskning som handler om kjønn, gutter og menn og likestilling. I dags ferskvareseminar skal foregå både på engelsk og norsk, og vi skal begynne på engelsk. So, hello everyone and welcome. We're very excited about today's ferskvareseminar, where we'll be hearing more about gender and climate change. And climate change is one of the biggest issues facing our world today, and is impacting different parts of the world in many unique and different ways, and of course impacting different people around the world in different ways. And often when we hear about gender and climate change, there can be most focus on the gendered vulnerabilities that women face in regards to climate change, which is an important topic, but we don't as often hear about what are some of maybe the gendered vulnerabilities that men and boys face in regards to climate change. And today we're going to be hearing a bit more about the topic of gender and climate change and learning a bit more about some of these nuances and about the situation of men and boys in regards to climate change. We have two exciting presenters to help us learn more about this topic. And first up, we have Gosia Smisek-Rice from the Women of the Arctic. And she's a postdoc researcher at the Arctic University of Norway. And she'll be telling us a bit more about the Pan-Arctic Report, Gender Equality in the Arctic, Phase 3. And Gosia is joining us digitally from Tromsø today. So we're very glad to have you, and I'll pass the word over to you now up in the north. So welcome. Thank you once again. Good afternoon, everyone. And thank you for the invitation to this very important and very timely conversation and seminar. And as it was mentioned, I'm going to share in my presentation some insights and findings that come from the work conducted in the project Gender Equality in the Arctic. So let me first just making sure if you can see it well. Yes, perfect. All right. So, a few words about the report that I'm going to speak about. So, Gender Equality in the Arctic is the project of the Arctic Council Sustainable Development Working Group, and it was completed under Iceland's chairmanship of the Arctic Council between 2019 and 2021. And for everyone who is less familiar with Arctic issues, the Arctic Council is the primary intergovernmental forum for collaboration and interaction on Arctic issues among 8 Arctic states, with inclusion and full consultation rights of 6 organizations of Arctic indigenous peoples, the so-called permanent participants. So it was within this organization, within this institution, that the project took place. It was a large international collaborative effort, as all the work that is being done on the circumpolar level, and it resulted in this study, which until now is by far the most comprehensive effort in understanding different dimensions of gender and gender equality in the Arctic, even though it is important to say right up front that it definitely leaves or points out to huge research needs that I'm also going to talk about later. And before I continue, well, the report itself, the project itself, covered many different topics, for instance, law and governance, migration and mobility, empowerment, faith, but also gender and environment. And personally, and as well as Women of the Arctic, we have been involved in work with the chapter on gender and environment. And here I wanted to acknowledge all the contributors who generously supported work with this chapter, as well as recognize the funding that was received for this work from Finland's Ministry of Foreign Affairs.
So, to begin with, why even the chapter about gender and environment? I mean, first and foremost, it has everything to do with the mandate of the Arctic Council itself, which, as I mentioned, deals with all common Arctic issues among 8 Arctic states, but its primary focus is environmental protection in the region and sustainable development. And of course, from here, it doesn't go really far to the recognition of centrality of natural environment to lives of people in the Arctic across the entire circumpolar north. What is connected with that, and this will be the main focus of our today's seminar, is of course the rapidly accelerating and expanding climate change in the region, but not only, because what we see in the Arctic, the change we observe in the region has also a lot to do with major scale economic developments and expansion of the uses of natural resources. So just to give you a brief overview, and perhaps once again as a teaser to look more into this work and to the whole report, those were some of the themes that we covered in the chapter. But focusing on climate change, going straight to this point, I mean, I believe that for anyone following news these days, I mean, those slides are more than obvious and they don't really require any explanation. And yet what is, for me, I need to say every time, what is actually rather shocking is how pretty much from one year to another, updates about how those presentations needs updates about climate change in the Arctic. So here we see data from 2022 and a good illustration of how Arctic warming is outpacing the global average. But if we look at that, I mean, the trend continues and it shows no signs of reversal, because now we are speaking in September, but we already know that August 2023 was the warmest month, was the warmest August and warmest summer on record in the north. As mentioned, Arctic is heating up faster than any other part of the world, between 3 to 4 times faster. And really the changes that we are observing across the whole region, well, to begin with, they begin with shrinking sea ice, shorter periods of snow cover on land, but also wildfires, increasing rain, much greater precipitation that has never occurred at that scale in the Arctic, and changes in animal migration patterns, which already brings us closer to humans in the Arctic. And for this reason, I chose this photo here, because I think oftentimes the presentation of climate change in the Arctic is more reduced to those slides. But it's really the effects that climate change has on Arctic inhabitants, Arctic indigenous peoples, that is really central to some of our discussions here. Of course, next to the effects that Arctic climate change has on people all over the world. So to step back first from climate change in the Arctic specifically, the gradual change and incremental inclusion of gender in global climate frameworks have been beyond the drivers of our study and focusing on this issue in the region. So of course, Agenda 2030 and Sustainable Development Goals is the most overarching and encompassing framework that we have in place. But actually, important developments have been also taking place and in the context of United Nations Framework Convention on Climate Change, as well as Intergovernmental Panel on Climate Change. Just to say, those developments of including and recognizing the centrality of gender and gender equality to climate action, they have been fairly recent. And as we can see, the pace picked up over the last five to eight years. Among them, perhaps, if I had to mention just one, it is worth to say that Paris Agreement from 2015 recognizes the intersection between climate change and gender equality in its preamble as one of the overarching principles, but it also focuses on centrality of gender responses, responsive actions in the articles of the agreement itself. All right,
So when it comes to gender and climate change in the Arctic, I mean, as in all other parts of the world, we know today that climate change and very rapid changes, it brings to people's lives, to communities. They interact with many other environmental and health stressors. Those include economic changes, political factors, and they all amplify the impact on human well-being, which is in most cases very, very adverse. When we are looking at the Arctic, when we are speaking about people who live in the Arctic, what we observe is that the scale of change in the region, it challenges the capacity of Arctic peoples to maintain resilience. We can come to this point later or perhaps in the discussion. This is, of course, not the effect only of the climate change itself, but also of people's power to respond to that and find ways of effectively adapting to it. It has been recognized in the scholarship for quite a long time, but it is also increasingly recognized and acknowledged in policy debates that gender and other socio-demographic factors are critical to experience of climate change. What does it mean? We know, and we know it from studies primarily from the global south, if that's all right to use this expression, that women and men, girls and boys, and people beyond gender binary, they experience climate change differently. Of course, in that context, gender is not the only factor. It very often intersects with other variables such as age, age, class, race, ability, but also understandably access to resources and wealth. And yet, despite that recognition of the importance of gender to adapting and responding to climate change, what we see across most scholarship is that overall gender remains marginal in the studies of climate change adaptation, resilience, and vulnerability. Very rarely we see gender disaggregated data and focus on how different groups, how different genders respond to climate change. And that was, so here in the slides, and I hope you can see it as well in the room as the numbers are perhaps little small, but this is just to show the very brief, but in our view, poignant analysis of gender in Arctic Council reports and assessments. So as mentioned, the Arctic Council has been working on questions of environmental protection and sustainable development since it was established in 1996. And what we looked here, and this is really very, very basic study, but even this itself was quite revealing, was that we took the reports, the knowledge scholarship reports that the Council produces, its summaries for policymakers, altogether 218 of them, and we looked into the text of the reports to see how many of them included the word gender minimum three times. And I'm saying this for a reason, that the number three times was actually a very arbitrary choice. So we didn't want to see inclusion of gender just a single time, but it was low enough. So we were hoping we would see any results. Interestingly enough, we see that from more than 200 reports and scientific studies produced by the Council, only 30 of them in total passed the threshold, a very low threshold to begin with. And a lot of them, and in most cases, it really depended also on the theme of the report. So for instance, since one of the reports came from the Gender Focus Conference, of course, that actually showed very significantly in our data. But after that, when we looked at only these 30 reports where word gender was mentioned minimum three times, and we looked for correlation with that, we could see that actually it was correlated with women, with equality, but
In none of the reports, it was connected with issues such as climate, resources, environment. The reason why I'm saying this is because we found that it illustrates quite profoundly how we are still seeing a huge gap when it comes to our understanding and inclusion of gender when it comes to climate change and climate-related developments in the region. To mention a few other things, of course, what do we speak when we talk about climate change? There are so many different dimensions to that. And one of those that we looked at is actually this concern observations of Arctic climate change. So it is fair to say that when it comes to physical climate change, it is by far the most studied topic of all in the Arctic. And here you can see Arctic climate impact assessments, which was published in 2004-2005, was by far one of the most seminal products of the Arctic Council, but also really the scientific assessment that, so to say, opened world's eyes to change, to climate change in the region. And yet, when we looked at it with the gender lens, what we found was that gender was largely, and here it depends how you want to phrase it, invisible or visible in representations of indigenous people's knowledge. Because what we see normally, and this is the case up to today, even 20 years later, is that climate observations in the Arctic are most often linked to traditionally male responsibilities. So we would see researchers interviewing males from indigenous communities, from other Arctic groupings, men who go out hunting, fishing. They are also the ones who mostly travel on land and ice. And of course, this is not to say that they are 100% the only ones engaging in those activities, yet such traditional division of labor prevails. And importantly, from the perspective of our discussion, is that it affects ways of observing and assessing change. Women, since they engage in different activities, for instance, after hunting or fishing, they are often the ones who are dealing with food. The views and observations made by women oftentimes are excluded from recordings of climate change, and yet they could significantly enrich and make more nuanced our understanding of what is happening in the region, especially as we are all facing the challenge that those changes are happening so fast that we are really all the time struggling to document that change. One other important aspect related to this is also that if we completely skip the gender lens when it comes to observations of climate change, we are also missing the fact that when it comes to passing knowledge from one person to another, and importantly among generations, this passing of knowledge has oftentimes gender pattern. So it is more, so those are women sharing things among women and men among men. The last point to say when it comes to observations, it needs to be underlined that such gender bias is not deliberate. It is not the purpose, but rather it stems from the lack of actual consideration of the gender nature of knowledge. As things stand at this point, it means that majority of observations of Arctic climate change come from men, and in result, they do not account for internal diversity of communities. Again, this bias is not purposeful, but it has its consequences. That said, if we look at adaptation to Arctic to climate change in the Arctic, which of course is an issue of huge and ever increasing importance. I'll start here from one more point about women's observations, which are in fact vital and to grasping and comprehending secondary effects, so to say, of climate change on communities, because those are often women who tend to observe and sometimes take the weight of concerns for their husbands and children in increasingly unpredictable conditions in the region.
And yet, and this is maybe something that is particularly relevant to this seminar, and something that has been among one of the most important findings of the report, is that those are in the Arctic, it is more men who specifically experience less flexibility in adapting to climate change. Most often we are speaking here about indigenous men, but this is the finding that we have observed across the circumpolar north, across studies from different parts of the Arctic, including, it should be Norway here in the brackets, from Russia, Greenland, and Norway. The title that you see here, The Deaths of the Climate Change Frontline, was actually study and a short input to the report written by Perjona Spartapoli from Sami Council, who looked at the heightened suicide rates amongst young Sami men in Sweden, where especially, so here we could see, well, the intersections of age, of indigeneity, and gender. But importantly, he drew attention to the fact that it is not only climate change and the effect it has on the practices of reindeer herding, but also lack of empowerment and lack of sufficient participation in decision-making and possibility of designing their own adaptation strategies that has been taking such huge and tragic toll on Sami communities. From the other perspective, studies, and again, we are not looking here at the huge number of publications, but all those that are available there, is that, for example, in Inuit communities, we could see that today, and this is actually something that we also see in Sami communities, women are often primary wage earners who provide financial resources to support subsistence practices of harvesting, the reason why I'm mentioning this here is because this experience of Arctic women actually is more closely aligned with experience of men in the global South. And I'm saying this because it shows very important potential differences that we see in global scholarship on gender and climate change and its regional manifestation in the Arctic, where the gender roles actually seem to be swapped. And I'm coming to, and so hopefully we have time for some questions. Overarching findings and next steps. I have a feeling I'm cutting here. It's short, but hopefully we can follow with some discussions. Some of the overarching findings, they refer both to the issue of climate change, but also other sectors, other environment-related issues that we studied in the chapter. And one thing that has been crystal clear is that there are very significant gaps in knowledge on gender and environment nexus in the Arctic, and those are also accompanied by lack of sexist and gender disaggregated data. The second finding about the lack of sufficient data is actually something that we have seen consistently throughout the whole report, throughout the whole project, throughout all the issues that we looked into within GIA. Specifically, when it comes to climate change, what adopting gender lens, gender sensitive approaches could offer us is definitely more nuanced and complete picture of environmental change and its impact, But it's also critical. That if we adopt gender-sensitive approaches, they might very significantly improve our policies, our solutions, our actions that we are taking to adapt to climate change. When it comes to Arctic, that was, once again, this the recommendation coming from the whole report. What is very important is to expand number of Arctic studies with a gender-specific focus, not only because of the huge differences we can see when it comes to scholarship on countries, developing countries or global South, but also
What is needed definitely on the policy level, on public level, is greater incorporation of gender, mainstreaming, intersectional approaches, and altogether raising issues more to gender equality on Arctic political agenda. And I think with that, I would like to thank, and I think this seminar is really great contribution to that. So thank you. Great. Thank you so much, Gosia, for that very interesting presentation. And I forgot to mention this at the beginning, but we will be writing links to both Gosia's report, as well as the report that Karina, our second presenter, has written in a link for this event, so that if you are interested in learning more, and I can definitely recommend, it's a long report, but lots of interesting information in it. One other thing I forgot to mention was that for any of those who are following along, if you have any questions that you'd like to ask for us to ask the presenters, please feel free to write that in the chat, and we will try and ask some of those questions. But to kick things off, I had a question for you, Gosia, because I know one of the things that you talked about was some of the different research gaps you see, and also the need for more sex and gender disaggregated data. And I was wondering, which themes do you see as maybe, in regards to these research gaps, which themes do you see as needing more research or focus, especially in regards to kind of understanding what are some of the gender challenges that men and boys are facing in the Arctic region in relation to climate change? So. Mm-hmm. Thank you. That's a huge question, and I guess I'm trying to think how would I put things in order. I guess overall, really, the first thing, and I've already said it, but I think it can be repeated so many times more, is altogether adopting gender-sensitive approach. Because what we see across so much research that is being done is that gender, unless we are looking at gender-specific studies, gender as a variable is not included. We are writing about peoples, communities, but then if we want to go any deeper, it turns out there is no data on that. And this is interesting. We've seen it, for instance, with studies on local coastal fishing communities, again, observations of climate change. I think one issue that is so important here, I would draw more attention to questions of health, including mental health. Mm-hmm. And we have seen those studies coming from or concerning young Sami men in Sweden. But men in the Arctic, in many areas, seem to be, and I'm saying seem because we need more studies, seem to be more adversely affected. For instance, I can use also the example of pollution, of pollutants that find their ways to the Arctic, since men engaged in traditional, or since mostly indigenous men, but also those who consume traditionally hunted food, men consume more meat. And this meat contains more contaminants, pollutants. They are the ones with heightened levels of persistent organic pollutants and substances that are having adverse effects on their health, climate, social adaptation to climate change. Those are all huge topics, and of course they could be developed more. But I think maybe it's okay to start it down. Great. Thank you so much for that, Gosia. That was very interesting. And I think in regards to time, we might go ahead and make our way over to our next presenter. But if anyone has any questions that they think of that they would like to ask Gosia, feel free to write that in the chat and maybe after we've heard from our next presenter. So thanks again, Gosia. We often give gifts to our presenters. And since you are digital, there will be some flowers delivered to you later today. Or maybe not today, sometime soon. Don't want to promise Thank that. You so, yeah. So, okay. Supert. Og nå skal vi bytte språk også. Og velkommen, Karina. Det er veldig hyggelig at du kan komme og presentere for oss her. Og du er en seniorforsker på CICERO, Center for Klimaforskning. Og du og din kollega Solveig Aamodt har skrevet en rapport som heter En kunnskapsoversikt over klimaet og kjønn. Byrder
det er et vanskelig ord for meg, medvirkning og muligheter som vi skal høre litt mer om. Så vær så god. Ja. Tusen takk for at jeg fikk komme. Ja. Veldig hyggelig å få komme hit. Tusen takk også for presentasjonen til Gosia, som jeg tenker blir en veldig fin bakgrunn til å gå videre her nå. Så da bare begynner jeg å presentere denne rapporten. Vi ble spurt av Utenriksdepartementet om å komme med en underlagsrapport, fordi de jobber med en ny tiltaksplan for kvinners rettigheter og likestilling i utviklings- og utenrikssamarbeid. Og det gjorde vi. Og den er som sagt skrevet av meg selv og Solveig Aamodt. Er det sånn at jeg skal trykke på denne når jeg skal gå videre? Ja, nettopp. Ja, da ser jeg det sånn litt grann. Men først så vil jeg gjerne starte litt med hvorfor vi tenker at kjønnsdimensjoner er viktig i møte med klimaendringer. Det kan hende at det er en selvfølge for mange, men jeg tror kanskje ikke det er en selvfølge for alle. Så vi vet ganske mye om at klimaendringer forsterker ulikhet. Selv om ekstremvær for eksempel rammer tilfeldig, kan vi si, på mange måter, så er det sånn at folk har forskjellige ressurser til å håndtere slike kriser og komme seg videre etter dem. Det vi også vet selvfølgelig er at konteksten er utrolig viktig. Det som skjer i et lokalsamfunn, det kan være svært forskjellig fra et annet lokalsamfunn. Som du kanskje ser på presentasjonen her, så har jeg tatt med noen eksempler som kan være med på å illustrere dette. Det var veldig vanskelig å finne eksempler som handlet om menn. Men jeg har også funnet fra The Carbon Brief Project et kart som viser en sammenstilling av en del litteratur på feltet, som også tar for seg for eksempel hvordan det er forskjell på kvinner og menn, hvor man ser liksom highest impact på en av kjønnene, da. Og så vil jeg gjerne si da at kjønn er jo en viktig sammenheng, men, og dette kommer jeg sikkert til å hamre inn flere ganger, men det må ses i sammenheng med andre faktorer, sånn som sosioøkonomisk status, klasse, alder, religion, hvor du bor og så videre. Dette er viktige ting da. Og det arbeidet som jeg og Solveig har gjort, vi har jo gått gjennom ca. 168 publikasjoner når vi har jobbet med dette. Og det meste er jo fra Asia og Afrika, rett og slett, for det er der de fleste studiene er gjort, og de tenderer til å selvfølgelig fokusere mer på kvinner, men av ganske gode grunner da. Men da synes jeg det er veldig viktig å legge til at de strukturene som skaper ulikhet i sårbarhet mellom kvinner og menn, de er ikke et problem bare for kvinner, det er et problem for alle. Så da har jeg fått sagt det. Ja, så når vi skulle begynne på dette arbeidet, og det tror jeg er en ganske viktig bakgrunn, så måtte vi bestemme oss for en tilnærming for hvordan vi skal forstå kjønn og klima i sammenheng. Og vi har da hatt fokus på de mekanismene da, som skaper og forsterker ulikhet. Et godt eksempel fra kjønnsstudier og den type forskning er jo den sosiale verdien av omsorgsarbeid, for eksempel, som er forskjellig mellom kvinner og menn. Det er en, som Gossi også nevnte, vanligvis en arbeidsdeling, og den også blir på en måte geografisk i mange, mange kontekster, hvor menn tar mer plass i det offentlige rom, og kvinner tar mer plass i det private rom, og det er en arbeidsdeling både i lokalsamfunn, også i samfunnet som helhet, og ikke minst innenfor en husholdning, da. Og noe arbeid verdsettes mer enn annet. Og så er det dette med interseksjonalitet, som er et litt vanskelig ord, men som egentlig beskriver rett og slett at man må ta inn faktorer som etnisitet, alder og så videre, som er veldig viktig for å forstå denne sammenhengen da. Så det er litt sånn interessant at jeg står her på dette likestillingssenteret og snakker om liksom veldig binær kvinner og menn, men det er for å forenkle, og det betyr ikke at ikke det andre egentlig er vel så viktig da. Så er det et spesielt viktig utgangspunkt for oss som jobber innenfor samfunnsvitenskapen og prøver å forstå påvirkningen av klimaendringer. For denne rapporten, den ser på, rett og slett på påvirkningen av klimaendringer, på kjønnsroller og kjønnsdimensjoner av dette, og den ser også på påvirkningen fra klimatiltak eller virkemidler, for så vidt, eller politikk, da, hvis man kan si det sånn, og den ser på mulighetene for politisk representasjon. Og da kommer vi bort til dette med sårbarhet, og for oss så er det viktig å snakke om at sårbarhet for klimaendringer handler om veldig mye annet enn klimaendringen i seg selv. Det kan være dette med kjønn og klasse og så videre, men det kan også handle om tilgang til helsetjenester, tilgang til informasjon og så videre. Så man kan på en måte, når en krise treffer, så treffer den gjerne sammen med andre ting.
Hvis vi skal trekke en parallell til Norge i dag, så lever mange med i en såkalt dyrtid. Det vil jo også da påvirke deres muligheter etter en flom, og hvorvidt de har gode forsikringsordninger og så videre. Det gjelder både i nord, og det gjelder også i det globale sør. Fokuset på rapporten vår var egentlig veldig tråd med på en måte den politiske målsetningene som finnes for Norge og det som den påtroppende regjeringen, det begynner å bli noen år siden allerede, la fram, men altså det handler om energiomstilling, er veldig viktig, og da ikke bare fornybar energi, men også ren energi. For eksempel innenfor matlaging. Det handler om matsikkerhet og ekstremværberedskap og respons i forhold til det. Ja. Vi gjorde egentlig bare en veldig klassisk litteratursøk da, og har sett igjennom forskjellige publikasjoner som laget på feltet. Så da tenkte jeg skulle si litt om hva vi fant. Jeg bruker den her, den var litt lettere. Vi så som sagt på, også på politikk, og da er jo energiomstilling, altså det påvirker oss forskjellig, og der kommer det jo ulike tiltak da. Og liksom, hvis du maler med veldig bred pensel, så ser vi at forskningen viser at det er jo dominerende fokus på teknologi og økonomiske aspekter når det gjelder energiomstilling. Og det ekskluderer andre narrativer som er viktige. Det kan være for eksempel omsorgsarbeid eller disse myke oppgavene som gjerne kvinner gjør i veldig mange kontekster, som ikke blir ansett som viktig. Dette var jo også Gossia inne på. Det kan være ubefolkning, eller det kan være natur og miljø som på en måte ikke får en plass inn hvordan man utformer politiske tiltak på det området. Så vet vi jo veldig godt at kvinner og menn har ulik tilgang til og bruker energi på forskjellige måter. Dette vet vi ikke fra denne litteraturen bare, men fra mye annen litteratur som har vært gjort, særlig i globale sør, på energitilgang og så videre. Selv i de fleste hjem så vil det være ganske sånn altså man vil ha en arbeidsdeling i hjemmet som er forskjellig for kvinner og menn, og når man skal ta i bruk ny teknologi i hjemmet, så kan det for eksempel, har vi forskning som viser at det endrer det husarbeidet kvinner må gjøre, så det kan være en større byrde for dem, men også at menn må ta del av det større del av det digitale husarbeidet for eksempel, som kanskje ikke er så synlig, fordi det ofte blir sett på som en interesse de har allikevel. Så kvinner og menn tar ulike roller og har ulike ulemper og fordeler i forhold til det da. Utvikling av energisektoren i seg selv har en sånn historisk fortid da, som egentlig bygger ganske mye på ulikhet i veldig mange sammenhenger. Og det synes jeg er viktig å få med når denne energiomstillingen kommer, fordi på en måte så kan videreføre mye av dette, samtidig som den også kan utfordre det. Og når jeg sier da en historisk ulikhet, så handler det for eksempel om land som har vært kolonialisert, hvor man har mye, bruker mye av naturressursene der, som selvfølgelig vi vet litt om, men også hva slags type muligheter for arbeid som finnes, hvem er det som får jobb i den sektoren, hvem er det som får inntektene, og så videre. Kanada kan være et interessant eksempel, hvor fossilindustrien tidligere har stort sett gitt gode, trygge jobber til mannlige ledere, innenfor, kan du si, den hvite befolkningen, eller den som kom inn senere, mens urbefolkningen har vært i stor grad ekskludert, og også kvinner. De har også jobbet i sektoren, men da gjerne med andre oppgaver, gjerne ufaglært, og i kanskje midlertidige stillinger, eller med dårligere arbeidsvilkår. Da. Men, og det er utrolig viktig, så gir energiomstillingen nye muligheter til å faktisk utfordre dette, og det vet at mange jobber med. Det er ganske vanskelig. For hvis det ikke jobbes med, hvis man har på en måte en sånn gender-blind tilnærming til dette, så skjer ikke det av seg selv. Jeg selv gjorde doktorgradsarbeid på såkalte microgrids, altså desentraliserte energisystemer i India. De kan jo driftes og eies og få inntekter fra hvor lokalbefolkningen selv jobber med dem, i stedet for et stort selskap et eller annet sted. Det gir jo muligheter for å inkludere kvinner, for å inkludere flere lavkaster for eksempel, eller andre, fordi du ikke trenger den samme kunnskapen eller økonomien når du starter. Men i det prosjektet så fant vi at kvinner i stor grad var ekskludert, og også forså vi de som kom fra lavere klasser og kaster, fordi at man ikke egentlig hadde en tanke om hvordan dette kunne bygges nedenfra opp da.
Og så vet vi dessverre at det en stor ulikhet i representasjon og i beslutningsmakt innenfor de sektorene som viktige for klima- og energipolitikk. Da. Skal jeg si litt om dette med jordbruk og skog og fiske, og da må jeg bare komme med forbehold om at det hovedsakelig er jordbruk som vi så på. Her finnes det ganske mye kunnskap i dag. Energiomstilling har vi kunnskap fra ganske sånn, også fra det globale nord, men her har vi mest kunnskap fra Afrika og Asia. Og dette er jo en sektor som kommer til å bli rammet veldig hardt av klimaendringene, og som vi også vet at mange som jobber i den sektoren har ikke andre inntektsmuligheter. Og her er det veldig klart kjønnsspesifikke utfordringer som veldig ofte er oversett både i forskning, men også ikke minst i politikken. Da. Før klimaendringene egentlig ble et så stort fokus som det er, men også i utviklingsarbeidet, så har på en måte utviklingsløsninger, da, og i dag også kanskje tilpassningsløsninger, ofte blitt presentert som noe som ikke er politisk, og de utfordrer ikke de underliggende strukturene som skaper ulikhet, og dermed så treffer de ikke alltid så veldig godt heller. Og særlig blir kvinner ofte oversett, og igjen her kommer jo klasse og alle andre ting inn, men som en gruppe så blir kvinner oversett fordi de i veldig mange kulturer ikke har landrettigheter, de ikke har tilgang på kredit, de ikke har tilgang på markeder for eksempel, som gjør at de på en måte ikke blir sett på som reelle aktører, og det er veldig problematisk. Da. I tillegg så vet vi det at faktisk er i mange land jordbruket en av de få inntektskildene for kvinner, og hvor de faktisk jobber mye. Gjerne i småskala eller selvforsyning, så de ikke har en god inntekt, og er dermed også mer sårbare og har færre muligheter ellers for å skaffe seg inntekt, for eksempel hvis jordbruket feiler. Da. Så vet vi da at i den forskningen som er gjort, så har det ofte vært fokus da, enten på kvinner eller menn, eller kanskje ikke kvinner, eller kanskje ikke kjønn i det hele tatt. Men det kommer jo nyere studier som prøver å se på dette med tilpassning, og da ser vi hvor utrolig viktig det er med den interseksjonelle tilnærmingen, fordi hvis du bare setter kvinner og menn opp mot hverandre, og hvem som er risikovillig og ønsker å ta i bruk tilpassningsstrategier, eller kan ta i bruk tilpassningsstrategier, så får du et resultat som kanskje viser at kvinner ikke er like risikovillige som menn, men så viser det bare en veldig liten del av sannheten, fordi det handler like så mye om hva slags rolle du har i husholdningen din. Det finnes studier som viser at de som leder husholdningen og har det ansvaret på seg, de er ofte mindre villige til å endre enn det som de yngre i husholdningen er. Så her må man også se på alder og status innenfor husholdningen. Da. Og så vet vi jo at kvinner og menn har ulik utdanning eller kunnskap i grunn for å ta i bruk informasjon og ta i bruk tilpassningsstrategier. Og de har også ulik tilgang på informasjon. Det var som hun snakket om her, at kvinner snakker med kvinner og menn snakker med menn. Og en del støtteordninger og sånn blir på en måte mannsdominerte uten at det egentlig er tenkt sånn fra før av. Og så er det et problem at vann og matsikkerhet sånn forstås som naturgitt og ikke tilknyttet fordeling av ressurser. Så vi kan ikke se oss blinde på klimaendringen alene. Dette handler også om fordeling i disse sammenhengene også. Så tenkte jeg skulle si litt grann om ekstremvær. Det burde vel mange være interessert i Norge i dag. Da kan jeg bare si at det finnes, så vidt meg bekjent, ikke noen forskning på påvirkning på Som relaterer seg til kjønn når det gjelder ekstremvær i Norge eller i Europa for den del. Men vi har veldig mye kunnskap fra blant annet Bangladesh, som jo får virkelig sin del av ekstremværene. Så dette er et kunnskapsfelt som vi vet mer om enn mye annet. Da. Og igjen, her ser vi jo at kvinner mangler ofte ressursene til å takle slike hendelser, fordi de mangler formelle landrettigheter, de har mindre yrkes- og inntektsmuligheter, og så er det en del normer og kulturelle normer i mange sammenhenger som også påvirker deres muligheter. Da. Jeg viste jo noen sånne bilder tidligere, og det finnes jo flere studier som har tatt for seg hvem som dør, kvinner eller menn, etter ekstremværhendelser, og det vil variere fra kontekst til kontekst, men i noen settinger så vil det være vanskeligere for kvinner å forlate hjemmet, fordi at de ikke skal forlate hjemmet, eller fordi de har ansvarsoppgaver de ikke kan gå fra. Det samme kan gjelde menn i andre settinger. Da. Interessant nok så viser også studier at vold i nære relasjoner øker etter ekstremværhendelser.
Det kan både være, og veldig ofte handler om at etter en sånn hendelse så faller en del institusjoner, altså rettssikkerheten, bort. Men også kan man se økning i vold etter en periode hvor, særlig innenfor jordbrukssamfunn, man da begynner å merke at man ikke har maten eller inntekten som man hadde tenkt at man skulle ha da. Og så igjen så vil gjenoppbyggingsarbeid, dette viser også forskning, kan være med på å utfordre tradisjonelle kjønnsroller og gi økt tilgang på viktige tjenester for kvinner, fattige og isolerte samfunn særlig. For eksempel at man tidligere ikke hadde tilgang på helsetjenester, men at det da kom sammen med hjelpearbeidet til settinger som hadde vært isolert tidligere. Så har jeg med et eksempel her fra etter at Katrina, som kanskje mange husker, rammet USA. Det er også viktig å ha fokus på måte det kjønnede som skjer i hjelpearbeidet etterpå. Da ble på en måte hjelpearbeidet og gjenoppbyggingsarbeidet delegert til hovedsakelig kvinner, og da fargede kvinner i USA, og deres arbeidssituasjon var ganske dårlig. De sto der uten ressurser til å hjelpe de andre, men også ressurser til å gjøre jobben sin, rett og slett. Og det viser jo hvor nedprioritert på en måte arbeidet var, men også de problemene for at den sosiale verdien av det arbeidet de gjorde, da, som er problematisk. Og så er migrasjon et viktig tema som blir tatt opp mer og mer sammen med klimaendringer. Veldig vanskelig å snakke om, fordi migrasjon, som alt annet, henger sammen med mange ting, og man må på en måte ikke tenke at man skal, at dette er bare en sånn ting som handler om natur og vær. Dette handler jo selvfølgelig om myndigheters ansvar og så videre til å sørge for sin egen befolkning, og selvfølgelig konflikt og andre ting som virker i sammenheng. Så dette er et veldig komplisert felt med mange underliggende faktorer, og det er et ganske nytt fagområde. Selv om det finnes mye forskning på migrasjon og kjønn, så finnes det lite på kjønn, migrasjon og klimaendringer. Det vi vet fra tidligere forskning er at kvinner og menn migrerer av forskjellige årsaker og på forskjellige måter. De trekker på forskjellige nettverk i prosessen, og de har forskjellige ressurser. Og i den prosessen så viser forskningen at kvinner er mer sårbare underveis i migrasjonen, og at det er større fare for sosialt stigma når de kommer tilbake. Samtidig så tenker jeg at det har vært et veldig sånn negativt og ensidig fokus på migrasjon som følge av klimaendringer som noe negativt, men det er faktisk en veldig viktig tilpasningsstrategi. Og kontantoverføringer fra migranter tilbake igjen til lokalsamfunnet er også en veldig viktig tilpasningsstrategi til å for eksempel kunne bygge opp igjen jordbruk eller bruke tilpasningsstrategier og så videre. Og så ser vi også fra denne forskningen som vi har kartlagt at klimatiltak innenfor et land kan også føre til intern migrasjon, hvor folk flytter på seg fordi det er bedre vilkår andre steder. Og da kan det være at noen i hjemmet flytter på seg og andre ikke, så det er ikke sånn at migrasjon er én ting. Noen flytter internt, noen flytter i forhold til sesonger, og andre flytter internasjonalt. Dette er veldig stor variasjon i det. Det finnes flere studier som viser at kvinners beslutningsmakt i hjemmet kan øke som ledd i migrasjon. Det er da innenfor jordbrukssamfunn, da, hvor mannen ofte migrerer, og så får kona ansvaret for husholdningene for jordbruket, og det øker på en måte hennes beslutningsmakt og sosiale rolle. Men det kommer også ofte på bekostning av økt arbeidsmengde, fattigdom og matutsikkerhet. Og i tillegg til det så er denne nyvunne empowerment, hvis du kan kalle det det, står i stor grad fare for å bli reversert av klimaendringene, som jo på en måte ødelegger noe av grunnlaget for jordbruket, da. Det vi finner som, siden dette er et nytt felt, men det vi finner som det er, trenger et større fokus på, det er migrantarbeideres rettigheter, fordi vi ser at det blir mer migrasjon. Og disse trap populations, altså i stedet for å se på migrasjon som noe negativt, så er det vel egentlig mer negativt med de som ikke har mulighet til å migrere. Og dermed, som kanskje burde det i flere settinger da. Og så, den siste tematiske delen vi så på er dette med politisk deltakelse og anerkjennelse, og den er det da min kollega Solveig som har jobbet mest med. Det er jo et veldig viktig første skritt at kvinner er representert i beslutningsprosessene, og som jeg nevnte så hviler på en måte klimapolitikk på noen sektorer som er historisk mannsdominerte og fortsatt er det. Og her kan vi på en måte skille mellom
det som handler om det kvantitative, altså deskriptiv representasjon, og det mer substansielle eller kvalitative, altså en om man kan telle hvor mange kvinner som med, og det andre om de faktisk har en reell innflytelse. Og der vet vi at det en slags sånn kritisk masse da, på 40%, eller det viser forskningen, da, før kvinner får liksom makt til å påvirke disse beslutningene. Heldigvis så jo dette noe som det jobbes mye med, men vi sier liksom, ja, ok, så du blir talt, men du blir ikke hørt, så du kan klikke av for en del kategorier i flere sammenhenger, hvor man på en måte tar inn deres syn, men det betyr ikke nødvendigvis at det kommer noe ut i andre enden. Interessant nok, fra, har det vært gjort noen studier, blant annet i Norge, men også andre steder, at i likestilte land så blir ikke dette med kjønn sett som særlig relevant innen klimapolitikk. Og det gjelder både kvinner og menn. De mener at dette relevant i utviklingsland, som jo også har kommet lengre på det. Men ikke her i Norge. Og jeg tror at selv om mye av de funnene vi har snakket om, så viser jo også Gosias arbeid, men altså, du vil finne de samme problemstillingene her. Kjønn relevant i alle sammenhenger som handler om menneskelig adferd, holdt jeg på å si. Kvinner som endringsaktører også oversett. Ja. Et annet problem som jeg kan ta opp som interessant at man har likestilling på papiret, man har såkalt gender mainstreaming. Men det krever også en tverrfaglig kompetanse som mange ikke har, altså det å forstå kjønnsdimensjoner og det å ha den tekniske og økonomiske kompetansen. Det ikke de samme menneskene, så da havner det ofte i parallelle prosesser hvor du ikke på en måte får ut det resultatet som på en måte man har satt på papiret. Da. Så det ganske viktig. Og så et siste punkt som jeg nok tok opp litt tidligere jo at disse perspektivene rundt omsorgsarbeid, også eldre, andre myke oppgaver og så videre, det ekskludert i de narrativene som politikerne og andre diskuterer ofte. Og det et stort problem, for da ser man jo på en måte ikke de menneskene som skal inngå i klimapolitikken, da, særlig. Og heller ikke de behovene som kommer i møte med klimaendringer. Så var det den siste sliden. Kunne tatt den først, men jeg tenkte det pleier å gjøre når jeg snakker til akademia, men det flere kunnskapshull, helt klart. Det flere såkalte geografiske blind spots enn det faktisk områder som studert, så det Asia og Afrika som først og fremst, og da spesielt Asia, hvor forskningen kom fra. Bangladesh står seg ut, for eksempel. Og det med tradisjoner innen visse fagfelt for å se på kjønn, og trekke det inn, og som har utviklet seg naturlig fra å også inkludere klima, mens det fortsatt mange skal vi si, maskuline fagfelt som ikke ser kjønn som like relevant, eller ikke innarbeider det på den samme kvalitative måten, fordi verdien av det blir ikke sett på som like bra, og det veldig problematisk, faktisk. Og vi trenger på en måte den litt dypere forståelsen for å faktisk komme til god politikk på området. Det holder ikke bare å se på kjønn, vi må også se på de andre faktorene som virker i sammenheng, eller så kan man fort treffe tiltak som ikke har noe virkning i det hele tatt. Ja, jeg tror, jeg vet ikke hva jeg gjør på tid, så det Nei, det ja, perfekt. Tusen takk, Karina, for en veldig interessant presentasjon, og veldig interessant til å sammenligne det med Gossias presentasjon også, til å høre litt mer spesifikt om arktisk område, og også til å høre litt om globale perspektiver også, som du sa, at de fleste litteratur som du kanskje så på, eller de fleste forskning om kjønn og klima, fokuserer kanskje i Afrika eller Asia, så litt interessant til å sammenligne dette. Jeg har et spørsmål for deg, fordi som du snakker om rollen av omsorgsarbeid, hvor viktig det og det et tema som vi har jobbet veldig mye med, som også i Norge har vært veldig viktig, at det inkluderer fedre som omsorgsgivere for likestillingspolitikk. Så jeg lurte på om hvordan du tenker at det kanskje relevant som en anbefaling, og hvordan, fordi jeg vet du skrev rapporten for utenriksdepartementet, og kanskje hvordan utenriksdepartementet jobber med dette temaet, som hvordan kan vi bedre inkludere fedre som omsorgsgivere, og ja, hvordan det relevant til dette temaet som likestilling og klima og kjønn. Så jeg vil høre kanskje litt hva du tenker om det. Ja, det blir veldig hva jeg tenker, for det ikke noe jeg forsker på. Det veldig interessant. Altså først og fremst så omsorgsarbeid jo
ofte ikke anerkjent fordi det ikke en del av den produktive økonomien. Men allikevel, kapitalismen for eksempel hviler jo på omsorgsarbeid, men det usynlig, og staten tar for gitt at familien ordner opp i dette. Men fordi det har vært delegert til kvinnesfæren, så har det også hatt en lavere verdi. Og det jo noe som jeg kan se også rammer menn, fordi menn i større grad, i hvert fall i Norge, men også mange andre steder, tar del av omsorgsarbeid, men det ikke ansett som viktig. Og da underkommuniserer man kanskje den rollen man har innenfor det. Men hva som vil være anbefalingen for utenriksdepartementet til å jobbe med dette? Først og fremst så tenker jeg at forskningen, at vi trenger mer ressurser til å forske på tema, for det finnes dessverre alt for lite forskning på dette tema. Det vanskelig å jobbe med så kompliserte problemstillinger, da. Men hva som anbefaling for det, det jo å hente inn kunnskap og ikke ta for gitt at det bare en kvinneoppgave, men å forstå også hvordan man fordeler disse oppgavene. Mm. Jeg snakket om, jeg har noen kolleger som driver og skriver en artikkel om å ta i bruk smartsystemer hjemme, og snakker om dette med digitalt husarbeid for eksempel, som, ikke sant, vi kan, jeg kommer jo fra en feministisk tradisjon hvor vi klager over dette med at ja, men når man tar i bruk mye av smartere løsninger og andre ting, så kanskje kvinner må flytte på når de gjør husarbeidet, fordi mye husarbeid tilfaller kvinner. Det har jeg jo sett i de forskningen vår. Men så tar menn mye mer roller i andre deler av husarbeid som vi ikke tenker på som husarbeid. Ja. Så jeg vet ikke om jeg har noen bedre anbefaling enn det, men vi må ha mer kunnskap. Ja. Det første bud i hvert fall. Ja, ja. Spennende. Og et siste kort spørsmål litt knyttet til dette, Adam. Fordi dere har gjort en literature search. Var det noen tema som du fant eller ikke fant, som du tenker kanskje vi trenger mer forskning på, eller ja, som kanskje er knyttet til gutter og menn og kjønn likestilling, eller i general også? Ja, så å si nesten ingen av studiene ser på det. Jeg har sett litt på det selv ved at jeg spør når for eksempel jeg gjorde feltarbeid i Kirgisistan og fant ut at i motsetning til myten om at alt energiarbeid lagt til kvinner, så gjorde gutter særlig og menn mye energiarbeid på landsbygda i Kirgisistan. Så det mangler over hele fjøla, rett og slett. Altså, det vet vi veldig lite om. Det vel noen få studier, men da det jo fordi at folk spesielt interessert å stille de spørsmålene. Mm. Og vi forskere, vi må følge der hvor det finansiering, og nå det lite finansiering på kjønn. Man tar for gitt, fordi man har regler om at det skal innarbeides i all forskning. Mm. Men det jo et gitt budsjett, og du har mange aspekter du skal se på, og hvis ikke du har noe dedikert til akkurat kjønn, og da også dette med hva slags roller menn og unge har, så kommer du til kort, rett og slett. Ja, absolutt. Det et viktig poeng. Ja. Takk, og jeg tror det en konklusjon, både fra deg og Gassie, som kanskje hadde også et vanlig svar, at vi trenger litt mer forskning på det temaet, men egentlig vi trenger mer forskning på det temaet om klima og kjønn, og særlig om gutter og menn og maskulinitet. Men tusen takk, Karine. Vi har et gave for deg. Det en bok skrevet om daglig leder har i Reform, utenlige menn som ser på likestillingsutfordringer av gutter og menn har i Norge. Så, tusen takk. Ja, takk at du kom og holdt din presentasjon med oss. Og takk til alle dere som har vært med oss på den sendingen. Vi skal ha neste Farsfare-seminar 5. desember. Så vi håper til at noen av dere vil bli med på neste Farsfare-seminar. Og takk igjen til våre innleggholder, både Gossie og Karine. Så. Takk.